I denne filmen skal jeg forklare hvordan dere kan bruke kalenderfunksjonen på Poseidon mobilapp. Det første dere må gjøre er å trykke på Poseidon-ikonene for å starte appen. Da blir dere ført til innloggingssiden, hvor dere må føre inn brukernavn og passord. Husk å huke av husk innlogging, slik at dere ikke behøver å gjøre dette hver gang. Trykk så på logg inn. Når dere har logget dere inn, har dere 6 valg. Ruter, innstillinger, kalender, video, øving og handle. I denne videoen skal jeg ta for meg kalender. Der skal jeg blant annet vise deg hvordan du kan legge til en ny avtale direkte på mobilen. Når du trykker på kalender, blir du ført til dagens dato. Hvis du ønsker å bla deg til neste dag, trykker du på neste. Da vil du se neste dags dato. Og hvis du ønsker å gå til forrige dag, trykker du på forrige-knappen. I midten har du i tillegg en månedikon, som fører deg til en månedoversikt. Her vil du se dagens dato være markert med rødt, og de dagene det er en avtale på vil være markert med grønt. Hvis du ønsker å bla deg til neste måned, trykker du på denne knappen. Eller hvis du ønsker å bla deg til forrige måned, trykker du på denne knappen. For å komme tilbake til dagens dato, kan du enten klikke på tilbakeknappen på mobilen, eller på dagens dato i kalenderen. Nå skal jeg forklare hvordan dere kan legge til ny avtale i kalenderen. Det første du må gjøre er å trykke på knappen «Ny avtale» nederst på siden. Da føres du til dette vinduet. Jeg skal først gå gjennom hva du ser på skjermen, før jeg oppretter en avtale for å vise litt nærmere hvordan du kan gjøre det. I det øverste feltet må du føre inn en tittel på avtalen. Nedenfor ser du datoen. Hvis du ønsker en annen dato, kan du trykke på endre dato. Det neste du må føre inn er hvilke klokkeslett avtalen skal vare fra og til. Så til slutt kan du skrive inn en beskrivelse før du trykker på lagre for å lagre avtalen. Nå skal jeg vise et eksempel på en avtale. I tittelfeltet kan du for eksempel føre inn «Besøke Petter». Du skal ikke besøke Petter i dag, så du trykker på «Endre dato» og velger fredag 29. ved å trykke på denne datoen. Da blir du ført tilbake til avtalen, og du vil se at datoen har endret seg fra 25. til 29. april. Det neste du må gjøre er å legge til et start- og sluttidspunkt for avtalen. Trykk på fra-feltet. Da blir du ført til denne siden, hvor du kan ved hjelp av fingeren enten bla deg nedover til ønsket tidspunkt, eller så kan du trykke på feltet og skrive inn manuelt. Når dette er gjort, må du trykke på utført nederst til høyre. Så trykk på OK. Da blir du tatt tilbake til avtalen, og du vil se at tidspunktet for fra er blitt ført inn. Gjenta prosessen for til. Da gjenstår det bare å skrive inn en beskrivelse. For eksempel, vi skal spise middag sammen. Bla så med fingeren opp, slik at du ser lagreknappen og trykk på denne. Da får du opp en beskjed om at avtalen blir lagret i kalenderen, som forsvinner av seg selv etter en liten stund. Da kan du klikke på neste-knappen fram til fredag. Der vil du se at avtalen har lagt seg. Du kan trykke på det grå feltet for å kunne se all informasjonen du har lagt inn. Tittel, dato, klokkeslett og beskrivelsen. Du får også her mulighet til å endre eller slette avtalen.
Hvis du ikke ønsker å endre avtalen allikevel, kan du trykke på tilbakeknappen på telefonen for å komme tilbake til der du var. Hvis du nå går inn på månedsoversikten, vil du se at fredag 29. april har blitt markert med grønt, som viser at det er en avtale den dagen. For å komme helt tilbake til hovedmenyen, kan du trykke på menyikonene øverst til venstre. På hovedmenyen er det et oransje felt helt nederst på siden. Her vil avtaler du har samme dag vises. Hvis du trykker på det oransje feltet, vil du komme til en oversikt over neste avtaler. For å komme tilbake til hovedmenyen, trykk igjen på menyikonet øverst til venstre. Det var alt for denne gangen. Lykke til!